Hei mine venner! For dere får se videoen der hvor jeg og Bjarte organiserer kjøleskapet, så vil jeg bare si til dere at koden 30Cornelia på Nelly varer kun i 48 timer, og jeg bare er nødt til å vise dere hva jeg har bestilt, fordi nå er sommeren rett rundt hjørnet, og jeg må ha sommerklærne mine klare. De har så mye fint der nå. Og med koden så får du 30% av NLY-merkene. 30%! Det er helt nydelig, men husk at du må være rask, for det varer kun i 48 timer. Hvis dere liker noe av det som jeg viser dere, så vær snill, klikk linkene i beskrivelsen. Det første jeg har bestilt meg er den toppen som jeg har på meg i dag. Jeg synes denne er så fin, og cutouten er skikkelig trendy og kul. Og med smykke så tror jeg dette bare blir en statement piece i sommer. Og du kan kle den opp. Og du kan kle den ned. Du kan ha på deg skinnbukser, du kan ha på deg vanlige olabukser, eller du kan ha på deg et miniskjørt, sånn som jeg har på meg i dag. Denne toppen her koster kun 2,99, og det er før koden. Og det her er det andre som jeg bestilte meg fra Nelly. Dette er antakeligvis mitt favoritt miniskjørt noen gang, som jeg kommer til å bestille i absolutt alle farger. Fordi den er ikke stiv, den er så stretchy og behagelig, og sitter så fint på. Jeg synes bare den blåfargen her er så sykt søt. Og den er heller ikke for kort, men den er ikke for lang heller. Jeg synes at den liksom er den perfekte lengden på miniskjørt. Dette skjørtet kostet 299 kroner før koden 30Cornelia. Jeg har også bestilt meg det som jeg tror er tidenes søteste sandaler. Disse finnes i så mange søte farger. Jeg kjøpte dem naturligvis i rosa. Og disse koster kun 5,79, og det er før koden. Og imens vi snakker om sko, så tror jeg at jeg har funnet de kuleste skoene noen gang. Det er disse Ola-skoene, altså. De er så kule og dødsenkle og komfortable å gå i. Bare se for deg disse med dine favoritt Ola-bukser i sommer, eller noen hvite bukser, eller bare et skjørt, eller en kjole. Disse også finnes i flere farger, og de koster 5,79 før koden. Noe som man også selvfølgelig må ha i sommer er en fin bikini, og jeg kjøper alltid mine fra Nelly. I år så kjøpte jeg den i denne fargen her. Jeg elsker disse bikini-underdelene fra Nelly, fordi at de er så behagelige på. Og de er G-streng bak, så de er kjempefine og flatterende på rumpa di. Jeg bare elsker den fargen her, for dette ser du hvor tan du ser ut i denne fargen. Jeg elsker den. Trusa koster 179 kroner før koden. Og så har jeg selvfølgelig bestilt en matchende overdel. Den her også sitter perfekt på. Og den er så fin og holder alt sammen perfekt på plass. Den her er på tilbud til 89 kroner og finnes også i mange farger. Hvis du likte noe av det som jeg viste deg, så vær snill, klikk linken i beskrivelsen og bruk koden min. Husk at det kun varer i 48 timer. Og jeg gleder meg til å høre hva dere bestiller dere, og la oss fortsette med videoen. Hei alle sammen, i dag så er det min favorittdag i løpet av hele måneden, fordi vi skal organisere kjøleskapet vårt. Jeg har gitt streng beskjed til Bjarte om at han ikke får til å tulle så mye, så det kan hende at han går litt i, hva heter det, monotone? Tone voice. Ja. Jeg skal snakke sånn som dette. Hva er det første vi alltid starter med? Throw out the old. Yes. Den, eller, ja. Ut med det gamle. Alt må ut, så vi får vaske. Knut. Det er det i motbakke. Jeg får slå å joke. Bobo fiser som en gal. Dette blir en fantastisk dag. Bobo, stakker hun har vondt i magen, sikkert. Hun har ikke vondt i magen, hun bare fiser litt. Det blir så deilig å ha en som hjelper i dag! Jeg trenger ikke å sette på det. Vet du hva vi må gjøre aller først? Det er jo å vise hvor stygt det ser ut nå, så dere får en fin før- og etter-feeling. Så... Jeg føler at dette er mitt verk. Ja. Men det er det ikke. Nei, det er, vi er nok begge gode her. Det er strenge regler for hva jeg får lov å legge hvor. Og jeg gjør alt etter boken. Jeg pleier også å ligge liksom perfekt brus, og så er det liten plass med brusen, og så ligger det liksom en skinkebit der. Er du klar? Skal du si ta-da-da-da? Ta-da-da-da! Her er, altså det er jo ikke greit nå. Vi skal jo ha i dag litt meal prep også, som dere får se litt. Men vi har også kjøpt veldig mye energibrus, som alltid. Hva har du så lov? Energibrus? Ja, det... Energidrikk? Ja, nei... Hva er det vi sier da? Nei, jeg vet ikke, jeg har bare blitt så vant til å si databrus. At det å høre energibrus er litt... Så det er i hvert fall mye plass vi kommer til å bruke på databrus, og på Pepsi Maximus,
og på meal prep. Men som sagt, første vi gjør er å ta alt sammen ut. Ute av kjøleskapet, så skal vi bare spraye hver hylle, og så skal vi tørke det vekk med papir. Det var helt nydelig, Fartface. Thank you, my dear. Nå er det over på det som du tok opp i stad. Det som nå er litt unfortunate, men som er bare sannheten, at man må kaste litt av mat noen ganger. Og vi prøver å jobbe med at vi ikke skal kaste så mye mat, men når det blir usunt å spise, da må det gå i søpla, dessverre. Ja. Vi har blitt flinkere til det. Vi har blitt veldig flinkere på akkurat det. Men det er ikke veldig mye mat vi skal kaste her, altså. Nei, absolutt ikke. Men vårt neste steg er å kaste mat. Og det er jo en slags veldig poetisk greie med at man reiser til Sverige for å kjøpe nytt, og så begraver vi den gamle maten. I maksimatpose. Jeg tror faktisk at siden vi har så sykt mye brus og databrus, så er vi nødt til å hoppe litt fram i rutinen og ta brusen og se hvor mye plass det tar. Kom igjen. Det er jo ikke helt greit, men sånn er det nå. Det her er en veldig utradisjonell organiserer kjøleskapet video på grunn av at vi skal ha så mange ting inn. For eksempel alle de der meal prep boksene kommer til å ta veldig mye plass. Utenom meal prep boksene og utenom brusen og energidrikken så har vi plass til en sånn, og vi har den under skuffen. Og jeg er egentlig veldig imot å bruke den til grønnsaker, for jeg synes det ser så stygt ut. Men jeg ser ikke at vi har noe annet valg. Nei. Vi har litt mer enn en tomplass. Men hva skal vi legge inn i denne? Pålegg. Pålegg på disse her. Men de trenger ikke stå kaldt. Ingen av de trenger. Den må stå kaldt. Nei. Den står jo kaldt i butikken. Okay. Men vi kan sette den kaldt. Det er ikke noe stress. Da har vi dem her. Føler du deg bedre hvis den står kaldt? Nei. Det er en løgn. Ja. Ja, men så putter den opp i kaldt og rive. Nei, men da. Pick your battles. No! Ikke ha den. Nei! Nå skal vi begynne å meal preppe, og det vi skal gjøre da er bare at vi skal steke masse kjøtt. Vi skal også koke masse ris. Så blir grønnsakene som vi skal ha i tillegg, det blir ikke inne i små boksene, men det blir liksom en sånn sidegreie som vi fikser etterpå. Vi skal bare steke masse kjøtt, koke masse ris. Bada bing! Nå har du ikke lov å tulle, du får lov å si bada bing! Nå har vi stekt alt kjøttet, så nå skal vi fordele det i sine respektive bokser. Bobo hjelper til med å klage. Så skal jeg gjøre klar frokostene mine fremover, og da har jeg kjøpt sånne små krukker som jeg skal lage overnight oats. Min favorittdel igjen, og det er å sette alt sammen på plass inn i kjøleskapet. Så hvis Bjarte du vil hjelpe meg, så kan du gi til meg, så gjør sånn snøhvitene, de små dvergene, snøhvitene. Da
helt ferdig med å organisere, og selv om dette ble en litt annerledes organiseringsvideo enn det vi har hatt tidligere, så synes jeg fortsatt resultatet er veldig satisfying og ser veldig fint og ordentlig ut. Mm. Og det er enkle ting å organisere, sånn som sånne burker er jo veldig lett å bare absolutt sette på plass. Dette var før veldig kaotisk og stygt. Klar for etter resultatet? 1, 2, 3, go! Jeg har bare lyst til å minne dere på om at jeg ser at det er 70% av dere som ikke abonnerer på min kanal, som gjør meg veldig, veldig trist. Så jeg blir superglad hvis dere trykker på abonner på min kanal. Det betyr veldig mye for meg. I tillegg så har jeg Instagram, der heter jeg Cornelia Thorsen. Følg meg på TikTok, der heter jeg Cornelia Thorsen med to n'er. Jeg har også en Instagram-butikk, der hvor jeg selger hjemmede heklede ting. Der heter jeg Made by Cornelia på Instagram. Jeg har også beauty-salong nå, som gjør brynslaminering og vippeløft, der du kan bestille time på Cornelias Beauty på Instagram. Jeg har også lansert min egen podcast som heter Duda. Nye episoder kommer hver søndag på Spotify og iTunes. Du kan følge podcasten også på Instagram på duda.podcast. Så sjekk ut alle. Linken er i beskrivelsen. På toppen med det viktigste, Pepsimus Maximus, Monster, det er til meg. Så har vi deilig, deilig Red Bull. Her har vi masse deilig gnocchi, pålegg og litt smør. Og så kommer meal prepen vår. Og så helt nederst, selv om Cornelia ikke liker det, så har vi grønnsaker der, fordi det blir det ryddigste. Det er mange som lurer på hvorfor jeg har neglelakk i kjøleskapet, og det er et gammelt godt triks som jeg har lært, som gjør at neglelakken holder mye, mye lenger. Så ha neglelakken i kjøleskapet, så blir de ikke like fort seig. Og så har jeg sånne eye gel masker som jeg liker at skal være kalde når jeg bruker de. Her har vi egg som er i sin egen lille eggekonteiner. Jeg har også lagd disse som jeg viste dere nå når jeg lagde de overnight oatsene. Dette er en energidrikk med sukker, så den er liksom litt for seg selv. Og så har jeg aprikos og fersken syltetøy som jeg tenkte å ta oppi disse i morgen, som jeg tror blir ganske godt. Så har vi to ulike ketchup faktisk. Vi har litt av vin, og så har vi melk helt nederst. Det var alt jeg hadde for dere i dag. Tusen takk for at dere så på. Husk å følge meg på alle mine sosiale medier, og bruk koden 30Cornelia på Nelly. Klikk linken i beskrivelsen. Koden varer kun i 48 timer. Og ny episode av podcasten min er ute nå, der hvor jeg snakker om selvtillit. Så selv om jeg prøvde å være den naturlig vakre jenta som hun var, så ble det på en måte aldri det samme. Jeg tror aldri jeg så en eneste kvise på ansiktet hennes. Mens jeg våkna og håpet at jeg hadde så få kviser at jeg i hvert fall greide å smile uten at det gjorde vondt.